Så det vi skal se i dag, det er fra den første streamen som jeg hadde. Den er linket under. Du kan se hele greia i sammenheng hvis du vil det. Den historien her fortsetter der den forrige GTA-videoen sluttet, med at jeg akkurat hadde stukket fra disse drug dealers, og jeg endte opp med å finne en bil jeg kunne sette meg inn i da, med en litt halvveis sketchy typ. Her skjønner du, jeg tenkte jeg skulle se hva jeg styrte, men jeg ble så sterk nysgjerrig. Ja, men dette var spennende, jeg vil bare se hvordan det ser ut her, skjønner du, for jeg kommer mest sannsynlig til å flytte inn etter hvert. Ja, se hva jeg lager. Nei, hva er du? Hallo? Kjør! Nei, våpen! Hva er det du gjør? Du kjørte ned en politimann utenfor i Gila, hva? Hvis dere synes jeg burde lage sånne highlight-videoer som det her, så ja, jeg skal lage en til av den neste streamen, hvis den videoen her får 200 likes da, kan jeg si. Hvis ikke, så går det så videre til noe annet, og så får jeg streams og bare være streams. Jeg er jo sikker på om jeg skal legge ut highlights for alt som er skjedd, eller hva jeg skal gjøre. Men hvis dere synes det er artig, så vær snill, la meg vite det. Kommenter under og alt slag. Hva er det da? Du med t-skjorten og skjerpen og sånn da, Dan. Ja da, hei du, det er meg. Er du gammel? Ei, ja. Ha, steik, jeg er gammel enn alle sammen til sammen, jeg. Ok. Hva tja, legitimasjon? Ja, sånn på siden. Jeg ser for å vise legitimasjon, jeg bare og... Har du alt førgående lenge, da? Ja, i hvert fall et par dager, ja. Ja, men da tror jeg kanskje du har lov til å overkjøre deg, et. Jeg har ikke sagt ja til å øvelsekjøre noe slag, jeg! Han plukket dem opp på veien! Hva faen? Og så kjørte han over en fyr på Ila... Nei, vent, det gjorde han. Det tenker jeg bare ikke. Jeg skal bare bytte klær. Jeg så ikke det da. Jeg var ikke medvirkende til det. Men han kjørte fint, og jeg hadde ingen grunn til å så an noe annet. Jeg synes du ser litt full ut, da. Jeg er sånn... Nei, steik! Det var litt rett, men... Har dere ikke sånne her blåse ting? Åh, oh, gud, gutta. Har dere sånne blåse ting? Sånne blåse ting? Hvis de spør, så har du jo også kjørt med meg, ok? Nei, det har du ikke. Ok, ja. Ja, ok, det er greit. Jeg er klar for det her. Det er det gule som renner over føttene dine. Det er stilongsen min. Den rakna litt. Ok. Har du bandasje, Emilia? Har du to? Den fyren der ser som en mafia-boss. Hva er det du rotet oss borti? Nei faen, jeg har ingen. Jeg tror masse mafia-bossene, jeg jobber for statens vei, og koselig og... Hvem er det som har tatt statens det til deg da? Statens vei, jeg synes det er som en mafia-boss! Ja, men ikke bare struktur, jo. Og de sier at du synes du ikke har hatt de flere, det, ok? Det er to ting jeg er redd for, autoritet, og deg som er mot autoritet. Nei, seriøst, jeg har ikke. Du er redd for alle, da. Men jeg har mat. Ja! Ok. Ja, det går bra. Ja, men du må bare si at du har hatt sertifikat i flere år, ok? Ok. Så, du har hatt sertifikat i 5 år, sa du? Ja. Ja, jeg har sett på katten siden før mor ble født. Åja, ok. Ok. Ja, så... Du må si det til han der, da. Det er jeg som er sjef. Ja, du ser sjef, ok. Nei, kom hit, du. Du ser sjef? Altså, du ser ikke helt sjef ut, da. Ser ikke ut som en sjef? Jeg mener, jeg er jo så klart. Det er sånn ser sjefa ut. Det er gul genser og hatt. Det er... Ja, ikke sant. Ja. Det er bare meg gammel og surre litt, vet du. Det... Nei, sjefen er der faktisk. Ja, ok. Ja. Jeg visste det. Jeg visste jo bare kødda. Ja, da. Hør nå. Jeg må break noen news til det her, men jeg tror faktisk ikke deg brydde seg om oss. Trond er sjef. Jeg mener, oi, det har du sett vær i dag. Det er... Jo, det er veldig fint. Ja da, det er blitt mye bedre i det siste, ass. Ja. Å nei, men er det statens veivesen som er her? Nei, det... Oi. Ja, det var jævlig bra å sitte og snakke om ulovlige ting. Hva skjer? Jeg vet ikke. Helt ærlig så er jeg litt senil, og jeg er gammel, og jeg fikk et papirkutt i går, og alt mulig, så jeg vet ikke helt hva jeg skal hjelpe med. Papirkutt? Ja, gjorde det. Det var skikkelig lukt, men så fikk jeg plasser på det da, så det gikk sånn halvveis greit, men det satt meg litt ut likevel, vet du. Du vet hvordan det her er. Nå skjønner jeg ingenting. Du klarer hvordan det føles å være flere hundre år gammel. Skjønner jeg ingenting. Er du flere hundre år gammel? Ja, jeg er broren til Olav Helle, jeg vet du. Er du broren til Olav Helle? Ja, det er sant. Det var egentlig jeg som skulle være hellige, og så kom han. Og så skulle han være hellig, og så, ja, og så var det der med å holde en dårlig konfirmasjonstale og greier. Jeg endte opp med at jeg ikke fikk være hellig likevel, og så ble det han da. Det er det dummeste jeg har hørt noen gang. Hva er det du sier? Jeg levde et langt og tungt liv.
Kom her, flir ut da. Du har jo ikke levd i mange 500 år da. 500? Jeg var født i 995, jeg, gutt. Ja, det er jo faen meg 1000 år siden. Ja, 1000 og litt matte, så er jeg 1024 år gammel, tror jeg. Ja, da holder du da faen meg bra. Ja, takk! Nei, det tror jeg ikke noe på. Jeg sakna i gamle dager, jeg, når folk kunne tro på hverandre. Jeg savner den tida, ja, når det var hest og skjære. Ikke den tida lenger? Nei. Åh. Jeg trodde du visste det. Nei, det har ikke jeg fått med meg. For du sa jo at du hadde lappen. Jeg har jo tatt før, det var en sånn metallhest da. Åh, det var metallhest? Ja, ja, med runde føtter. Oi! Ja. Det var saker. Hæ, hvor faen er han? Få meg ut! Nei, Rone. Hallo, du. Oi, faen, var det bra. Åh, herregud. Hvor er han nå? Du sover bare litt. Det går bra. Vi er bare i byen. Fikk du vondt av det? Skal jeg ta en bandasje på det? Vet du, jeg tror faktisk jeg føler meg kjært bra, altså. Jeg gjør ikke det. Oi, faen. Så kom inn, hopp inn, så... Du, vi skal ikke bare dra ned på sykehuset. Ja, ok. Vær forsiktig med han og det. Ja, vi tar en tur på sykehuset for deg, for det er med bandlist derfra, så... Løp! Skal jeg flykte? Ja, lovlig. Lov til å kjøre deg. Oi, steg. Jeg tror ikke bilen... Hopp ut, kom ut. Ja, ok. Hvor ser jeg nå? Jeg skal holde... Du kan bare holde den med den ikke-skadde armen din her. Så du har litt vondt i føtten din nå. Ok, ja. Jeg skal... Du hoppet jo tross alt ut av en... Gjorde jeg det? Bil i fart. Og dette valgte du jo ikke fortelle meg om før nå. Oi, du... Hei, sånn. Hallo. Du, kom da, faen. Hæ? Skal jeg... Åja... Sving på. Ja, han har skadde armen sin litt. Ja, ok. Ja, god bedring. Jo, takk. Sånn, kom. Det ser veldig ut som tapper Lino, gjør ikke det? Ja, god bedring. Det der hørtes så jævlig ut som han tapper. Hva, er jeg alene om det der? Hva er den eneste hørte han tapper nå? Det er sånn han snakket. Løp politiet! Vi har en skadet mann her. Du ser på han og hans. Det du må vite litt da. Tut tut! Hvis du sa navnet ditt. Yes, for jeg tror jeg gir den din, eller? Nei, du, det må jeg helt ærlig med at jeg husker akkurat. Ja, da. Ok. Ja, kom inn. Da signerer du bare her. Jaaa, det svir! Nå kan du helvete ha to sekunder og vri handene tilbake i ledd, eller? Ja, akkurat nå så har du skuddskader her, så må du svare vente litt. Aaaaaah! Yes, bli med meg. Ja, han der, han der. Aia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 i
gikk... Da tar du den tiden du trenger, så skal jeg komme og sjekke opp det snart. Skulle blant oss ut av ledd, tror jeg. Ja, en unge mann mener på at jeg hoppet ut til en bil i fart, som jeg ikke nødvendigvis husker alt for godt. Men hva som har skjedd med armene? Jeg ser den heng som faen her. Er det for en rev av, liksom? Nei, den er... Han har bare gått ut av ledd. Ja, jeg legger det her, og skal smelle inn på plass, da. Nei? Det kjennes ut til å gjøre jævlig vondt, da. Å, herregud. Kanskje du gir meg noe medikament eller noe sånt? Jeg vet ikke at jeg overlevde her, jeg. Yes, da... Hva dritt det er! Så knekker vi på plass, eller? Ikke holde han fast litt. Ja, du må komme og holde fast, da. Ja, ja. Det går så fint, så. Det går så fint. Å, herregud, tre mann folk måtte lisje med. Da blir det noe i Tyskland. Klemme fingeren hvis det er vondt. I 96. Klemme fingeren hvis det er vondt. Yes. Er det sånn å føde? Det er hjemme. 3, 2, 1, og der. Ja. Hva er så kjære her, da? Faen, hvor er du oppe? Jeg har krykker. Ja, men faen, kobler du deg selv av veneflon, og... Ja, jeg gidder ikke være på det. Jeg må hjelpe til. Ja, faen, altså. Jeg må ha så skrikket en liten baby. Hvorfor er det noe? Det er jo sluttet ledd, liksom. Ja, jeg ble litt sånn redd, for jeg nå er jeg heftig paranoia, så altså, nå må jeg slå på litt høyere. Ja, men legg deg da. Ikke faen, du skrik så jævlig da, fy faen. Du, gå og legg deg på siden her, kom igjen. Kan jeg legge meg på siden av? Du har legget smære, da. Du skal skrive det her. Ja, legg det her, da. Skal du skrive det her? Men lever han der borte? Han der? Lever du? Ja, da, han har det fint. Lever du? Nå skal armene være bra, så du kan bære opp og gå oss. Bare gi meg noe tran, det, så skal jeg leve. Ja. Tran.
tran, fisk, olje, rett fra Lofoten, unge mann. Det fiksa opp alt så er. Omega 3. Helt riktig. Men du, syk meg, takk for det, altså. Det er, handa, det er vanskelig å klare seg uten høyre hånd, hvis du skjønner hva jeg mener. Har du mistet høyre hånden din? Jeg var noe i tvil der et sekund, da. Har du runket? Nei, det var ikke en runkeorientert ulykke, det skal jeg ikke ha på meg. Det var så absolutt ikke. Jeg har blitt fortalt at jeg muligens kan ha fått et panikkanfall og hoppet ut en bil i fart. Sier du til meg at du har mistet armen på hvordan du har runket? Jeg har ikke mistet armen! Men nå, da, den er fiksa nå. Du er frisk, så du kan egentlig trekke ut av sykestua. Ja, ok. Står opp i sykehus, en av mine kjære hobbyer. Kan, faen, var det deg jeg møtte da en person kjørte over en bom? Eller er det en annen person? Nei, nå skjønner jeg ikke hva jeg snakker om. Det var det Ove som kjørte over en bom. Nei, det var det ikke! Var det deg? Husker jeg deg? Det var Simon fra første videoen! Da hadde jeg stoppet deg første dagen i byen. Nei, det var for noen andre. Det var min bror. Nei, det var Pet-Ove. Sånn ja, da jeg lagret deg i telefonen. Hva er dine planer i flip-flops? Mine planer i flip-flops? Nei, ja. jeg må si at jeg ikke tenkte så veldig over hva jeg kledde på meg i dag tidlig. Nei, jeg tenker, har du noen planer siden du går med flip-flop? Ja, altså, hvis med planer mener jeg skal på stranda liksom? Ja, jeg kunne noe forstå. Nei, om du skal gjøre noe kriminellt. Hva kriminelle handlinger skal ha med flip-flops å gjøre? Narkotika. Narkotika i flip-flops? Er du gal, eller hvordan skal jeg smugle noe som helst med flip-flops? Gjennom tærene. Men, da ser du... Hæ? Under flip-flops. Hva, du kan skjule under en flip-flop som du ikke kan skjule under en sko? Narkotika. Du er en dårlig politivare. Tenk å stå her og prøve å leite etter grunnet til oss og anholde folk. Det verste... I Misi tid skal du vite det. Du jeg ser med, hvite pulver på... Nei, faen, det var bare psoriasis. Ja, det var psoriasis. Det er helt riktig. Ja. I Misi tid så hadde vi sheriffa som gikk rundt og sanket inn penger. Vet du hva vi gjorde med deg når de kom og skulle ha penger våre? Men jeg tok det og hengte meg opp etter teen. Så kappet meg tåret ei og ei tå, ikke sant? Og til slutt så bare sleit teen tovet og reiv med seg hele foten. Det var så lite te igjen, vet du. Kan du tenke deg det? Men var det narkotika involvert? Dette var lenge før narkotika, siden. Dette var jo årtusene. Vet du hva jeg har i min bukselinje? Det er sånn jeg ikke vet. Det er der kostymet kommer fra, ja. Å, herregud, se der, ja! Altså, hvis du tek til meg i bruka, så ser du ikke noe annet. Nei, det som er i botten, da knekker brød på oss. Ja. Det er jeg forstått. Han her fyren her, han prøver å anholde meg. Han prøver å stå her og dikte opp. Du gikk ut, og nå får du regn på deg. Og så slo han meg ned i sted. Han gjorde det, han slo til meg. Nei, nå oppdikter han feil i ting. Han angrep meg, nå vet du hvordan det føles. Go, go, go! Orale! Her har du 1000 kroner, kjøp deg noen fine klær i. Oi, hjelp meg. Jeg skal velge. Ja, kjør på. Der snakker vi. Så vet du om det farge er. Ok. Jeg så veldig fin ut bakfra der da, altså jeg tror ikke rumpa mi har sett mindre ut i noen gang. I rød, sånn? Ja, i rød. Og så kjøper du alt sammen. Ok. Skal vi ringe til en taxi? Ja, da gjør det. For en kontrollerende crazy dude. Jep. Hva er det her? Er det sånn følelse som er en jente i et abusive relationship, eller? Fuck. Ta og like videoen nå da, Kara. Eller streamen. Det er viktig å like streams. Likes er viktig. Det er økonomien, jeg vet. Du! Hva faen? Nei, kjør! 1000 kroner hvis du kan sitte inn. Jeg frøs i isen, det var veldig kaldt en sommer. Ingrid, kan ikke du bare snakke med han her, så kan jeg bli ferdig med om vi egentlig stopper her? Hva er det du sa nå? En kald sommer! Så du ble fristende ved isen? Ja, det var en veldig kald sommerdag. Jeg var ute og skulle svømme, men så hadde jeg... Ja, jeg hadde gitt en isbit da, vet du, og det gikk gale, så frøs jeg ned isen da, og så... Og så passet jeg. Ja da, og der lå jeg da i 1000 år, og så... Når jeg våkna, så var det broren min som hadde blitt den hellige, vet du, og ikke meg. Og så han med Olav? Han Olav, ja, steik for en kar, altså. Det, du skal vite det, han pisset i senga til han var 12 år gammel. Hvorfor? Han gjorde det, altså. Og han skal liksom være hellig? Nei, vet du hva. Har du noen sånne verdisaker på deg, eller siden du var fristende, fra år 900? Nei, du, jeg glemte alt det i den andre buksa. Kan du tro det? Tenk så skift da. Av alle dager blir fristende på liksom, så glemte jeg liksom vikingkrona mi og sverdet mitt og alt sammen i andre buksa.
Jeg må ha det raskebrillen her. Det raskebrillen her er livet mitt. Men hva er neste trekk? Jeg vil ha skjegg. Jeg vil ha nydelig langt vikingskjegg, vel jeg? Synes jeg ser fin ut, det. Ja, gjør jeg. Ja, god dag igjen. God dag igjen, ja. Ja, jeg har kommet til Peppers Pizza, eller? Peppers Pizza? Yes, det stemmer. Ja, heftig. Jeg skal ha en stor pepperoni pizza. Ok, ja. Ja, er det takeaway, eller dere kommer og leverer på døra? Nei, oss leverer. Og så er det en sånn deal nå. Så hvis du betaler dobbelt så mye, så får du med anchos på pizzaen. Hvor mye det koster normalt, det? Normalt er det da 259 pluss frakt og omkostninger, så klart det må jo smugles over grenser. Så, altså, det landet på rundt 400-500 kroner, altså. 400-500 kroner for en pizza? Du tror jeg er rik eller noe sånt. Ja, men det er veldig god pizza. Jeg kjøper ikke Gucci-pizza heller, man. Jo, nei, men det er jo, du ringer jo Gucci-pizza, pizzeria. Ja, men du sa det var Peppers pizza, jo. Ja, men det er samarbeid, sant, mellom Gucci og Peppers. Ja, men hvorfor ikke bare slenge på en Gucci-t-skjorte også? Ja, det, du kan få en vanlig t-skjorte som jeg skrever Gucci på med tusj. Altså, så lenge jeg forklarer det, er bra, ok. Ja, nei, men det er kul, ja. Ja, ok, kult. Nei, men ja. Da skal vi være der om cirka, ja, 5 minutter. Ok. Alright, da ses vi der. Ja, ha det bra, Wallah. Ja, men da så. Da har vi fått en bestilling. Piratpizza. Hvordan jeg skal løse den pizza-greia, det får jeg komme i ettertid, altså. Det første opplegg, det er å rekke frem. Ikke sant? Det viktigste når du er i den bransjen her, det er at du leverer tidsnok. For hvis du ikke leverer tidsnok, da har du et problem. Det andre som er viktigast, det er at du faktisk leverer rett produkt. Og det, ja, det kan bli et problem. Men også først og fremst løser det da. Det blir et problem hos Tek en annen dag, altså. Altså, du må bryte litt fartsgrense hvis du skal være et bra pizzabud. Det er regel 1 det i pizzabransjen. Kom i høy hastighet. God dag, Agne. Hei, ja, god dag, ja. Da kan du måtte ta kjøre opp til neste bil. Ok, ja, kult. Hva faen? Ja, veisperring? What the fuck? Det her er da politiet og Statens Vegvesen sitt samarbeid om kontroll av kjøretøy og, ja. Jeg kan ikke miste lappen min nå. Det angår en bil. Har du vannkort og førekort med deg? Nå ryker lappen min. Nå ryker lappen min, dere klarer å bullshit meg ut av det her. Jeg var så glad i den lappen. Så kom inn og kjører han i 500 km i timen da. Er det faen mulig? Når de plutselig skulle ha et møte, de politifolket tidligere skulle ha et møte, jeg skulle skjønt at det var noe, ass. Altså, hvis noen kommer i 200 km i timen på en motorvei, så må du ta lappen her uansett, da. Jeg kan dessverre ikke finne noe EU-godkjenning på bil med det navnet Simon Hansen spør om det her er din bil. Ja, jeg heter ikke EU-godkjent. Så bare skriv det opp i hodet. Å nei, du har ikke EU-godkjent bilen. Jeg kjøpte den akkurat. Har du vannkort? Jeg tror ikke jeg fikk noe. Du fikk ikke vannkort når du kjøpte bilen. Nei, jeg tror ikke det. Hvem var du kjøpte bilen fra? Jeg vet ikke hva han heter, han hadde skjorte. Du vet ikke hvem du kjøpte bilen fra? Nei. Vet du om bilen er stjelt når du kjøpte den da? Ikke så jeg vet, nei. Ok, hvis du kan bare vente litt. Hva skjer nå? Jeg vil ikke fengsel selv. Du sa at du var gammel. Ja, og de mener jeg er dement og greier, så jeg vet ikke helt hva som skjer. Ok, men hvis du er dement, så lurer jeg virkelig på hvordan du greier å bilde opp det. Ja, det ser ut som, ja, du... 995. Ja, du ser noe veldig på ID-en min. Ok, for jeg regner med at det var skrivet feil, men ok. Nei, det er helt korrekt. Det er bror til han Olav Nelle. Ok. Jeg satt i veien. Jeg kremer lenger og lenger ned. Yes. Men hvis du er dement, så burde du i hvert fall ikke ha bilappen. Ja, men jeg sa jo ikke det til fyren på Øsen, så klart. Det er rett og slett en trafikkfarlig å ha noe med... Ja, hvis du bare kjører dit, så skal jeg be deg om demens når du kommer dit. Kjører han på veien.
Lima 2-0 til Bravo 3-2. Kan du komme til bakerste kontrollpost? Jeg må spørre deg om det. Ja. Jeg vet ikke hvor dette skal gå. Yes. Dette er nesten en avgjørelse han der må ta. Mormorne. Yes. Han bent over den helgen som kommer her. Han sier at han led av, eller har diagnosen dement. Ja. Har førekort og alt. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre. Men hva vil du ha gjort? Jeg ville egentlig ha fått sjekket han hos lege hvor alvorlig den er, og eventuelt ta det fra eventuelle førekortet. Du sa jo dement for å slippe å havne i fengsel. Oi, skjønner dere noen som jobber på Gucci PPS? Nei. Jo, det er meg, det er businessen min, som jeg har laget. Ja, ja, ja. Hvor er t-skjorta mi? Jo, den var på vei, men jeg ble stoppet til trafikkontroll her, skjønner du? Hei du, unnskyld. Ja, hei, ja. Ja, hei. Jeg er fra Statens Vegvesen, jeg heter Ole. Jeg har akkurat sjekket bilen din. Nei. Og der så jeg at du ikke har, at du ikke har refleksvest i bilen din, så da må jeg dessverre gi deg et pålegg, eller en faktura da, på 500 kroner. Yes. Jeg ser ut som det er en sjans for jeg kan få behalde lappen. Jeg vet ikke. Det er ikke merket at det ikke er min bil enda. Hvis jeg klarer å bullshitte meg ut av det her, så er den beste. Angående den pizzaen og den medfølgende Gucci-t-skjorta. Ja. Altså, det er en sjanse for at jeg kjørte litt fort på veien her, og når jeg da ble bråstoppet til politiet, så fløy den pizzaen i rett frem, og det kan hende at Gucci-t-skjorta ble liksom, det havna inn i lame pizzaen, og det ble liksom bare et gusj. Hele greia. Ja, men det er bra at det er gosj, fordi jeg skal ha gosj i t-skjortet. Ja, men du skjønner at etter det skjedde, så kom det masse due og åt opp pizzaen, og reiv i stykket i en t-skjorta. Men jeg slåss, jeg kjempet for pizzaen din, men det var en tung og lang krig. Det var som den kalde krigen og første verdenskrig, den første halvdelen av første verdenskrig, som ingen snakket om, den som jeg opplevde. Det var de to krigene i lag, da. Meg mot deg, duen. Har ikke du for en halvtime siden at du ikke hadde noe bil? Hei, jo, jeg har bil. Hvem har sagt at jeg ikke har bil til? Nei, du sa det til meg, så sa du hadde lapp, men du hadde ikke noe bil. Jo, men det er jo lenge siden. Jeg får jo kjøpt den bilen etter det. Ja. Jeg kjempet med nebb og klør for å redde lappen. Målet er å ikke møste lappen, ikke møste bilen. Jævla mygg, du så ikke for meg. Hadde det ikke vært for meg, så hadde så duen tatt over været for lenge siden. Det skal jeg love deg, og den pizzaen som er i stykker i sted, det ja. Er bare starten. Ok. I dag pizzaen, i morgen verden. Det er det jeg kakler om. Jeg er på operasjon hver dag. Overvåka du. Ja, ja, ja. Jeg er det eneste som står mellom oss og en due-orientert verdenskrig. Som kjente å jevne alt med jorda. Hva helvete er det jeg snakket om nå? Hvor er jeg her nå? Du er verdenskrig? Er det der med? Hvordan hente oss opp her? Ser ut som at det ikke er noen her, så jeg må bare sende melding til deg. Yes, yes. Den pizzaen finnes ikke. Duen åt deg. Jeg har bestilt, du skal levere. Ja, jeg skal, men altså, jeg må lage en ny pizza først da. Ikke sant? Ja, men du skal bruke 3 år på den, eller? Ja, men herregud da, det var duekrig, ikke sant? De kom, de hadde små vester alle sammen, med granater, de brukte sånne små sånne avokadokjerne som granater og kastet på meg, mens de kakket meg sønder og sammen. Men så bare slå du inn da, bare faen meg dytte han vekk. Ei, au! Sorry, jeg må bare si unnskyld altså, jeg har Abdi HD, jeg får litt anfall og greier, sorry. Abdi HD? Nesten, altså, nå skal ingen si at det gikk bra med meg til å begynne med. Men sorry, altså, jeg har Abdi HD, så det går fint. Ja, ja, nei, men Abdi HD, det er en seriøs tilstand, det, så... Ja. Det går så bra, så... Ja. Ja, faen, jeg har slått meg cola, altså. Ja, han er Abdi HD! Den beste sykdommen, altså. Sånn som du velter i byen, så anser jeg det som suicidal, altså.
Ja, altså, hvis man har hoppet fra bru uten noen form for fallskjerm eller noe sånt, så er det noe bedre trene nok det, da. Hvis jeg bare hadde truffet lastebilen, så hadde jeg ikke hatt det problemet her. Nei. Du sier jo seg selv, liksom. Du hopper jo ikke fra bru i beste velgående. Ja, så da skriver jeg diagnose som depresjon og suicidalitet, så da er det bare å ta med seg. Ja, førkort beslag på han. Ja. Ja, men den er grei. Og så kom oss faen ut, gutta! Hæ? Kan dere tro det? Jeg var så klar! For å miste lappen! Eller for å bli kastet i fengsel!